Bare se litt på denne her nå, og så skal vi fortsette med den i morgen. Den er litt mer komplisert enn noe av det andre vi har gjort. Så vi skal ta den litt i to omganger. Vi har en temperaturdatabase som gir oss temperaturer for langt tilbake fra England. Og så skal vi kunne beregne gjennomsnittstemperatur for en periode og en måned. Så vi kan for eksempel si at vi vil ha gjennomsnittstemperaturen for januar fra 1780 til 1880 for eksempel. Her ligger dataene. De har sånn senter i England, og her har de altså temperaturer fra 1772 og frem til i dag. De lengste temperaturmålingene som er gjort. Det står at de representerer da et trekantet område av England. Vi tar med Lancashire, London og Bristol. Så det er liksom i Syd-England. Det som er litt problemet vårt her, det er formatet. Her står det år, her står det dag. Dette er januar, februar, mars, april, mai og så videre. Det her er et format som passer for mennesker som egentlig ikke passer for datamaskiner. Men det er mulig de satt opp format i 1772, og da kan vi kanskje ikke klage over at ikke det ikke var forutsigende nok til å tenke at vi trenger et annet format i dag. For egentlig, det her ser jo veldig komplisert ut, men hvis vi analyserer det, så er det en dato og en temperatur. Det er det som står i den tabellen her. Og i datamaskinsammenheng så vil vi gjerne ha en tabell som ser sånn ut. Det er klart det er mange datoer fra 1772 og frem til i dag, men at den tabellen blir stor betyr jo ingenting for datamaskinen. Så vi vil ha en sånn kolonne. Dato er her gitt som år, måned, dag, men det blir det samme om den er i tre verdier eller i en verdi. Og temperatur, den er i tidels grader. Det ville kanskje vært mer logisk her. I stedet for at sier temperaturen er 128, så mener vi at kanskje vi ville skrevet 12,8. Men det er mulig at den blir registrert i tidels grader, så de har bare brukt registreringsverdiene direkte. Så det som er jobb 1, på data fra det her formatet her til en enkel tabell. Altså få det over fra dette litt kompliserte formatet til dette enkle formatet. Når vi har gjort det, så er det enkelt å plukke ut de data vi ønsker fra tabellen. Januar, fra år til år, og så videre. Så vi skal se litt mer på det her i morgen. Det er litt komplisert, fordi at ikke bare er det her et komplisert format, men det her er også en tekstfil. Det her vil vi vanligvis representere som en access-tabell. Mens det her er en atlant.txt, data.txt-format. Og det er et annet format enn en sånn access-tabell. Så vi må da lære å håndtere det formatet. Nå er det viktig det, for vet, det er ikke det eneste gangen at du får dataen i en tekstfil. Veldig mange maskiner, sensorer, målere, de genererer en datastrøm. De vil ofte være representert som en tekstfil. Så vi må uansett lære å lese tekstfiler. Men dere ser problemet. Dette her er ikke et helt hensiktsmessig format å arbeide med. Dette er et hensiktsmessig format å arbeide med. Dette er laget for mennesker. Dette er laget for datamaskiner. Siden vi skal programmere det her, så må vi forsøke å få det herfra til hit. Men jeg skal gi en oppskrift på det. Det skal vi se på i morgen. Metoden vi skal bruke er å laste ned filen fra denne websiden.
lage det her som en tekstfil. Nå har jeg allerede gjort det, så det ligger en tekstfil der. Og en som initialiserer databasen, leser tekstfil og lager den enkle tabellen. Og så skal vi lage funksjoner der brukeren kan velge en periode fra år til og måned for å beregne snitttemperaturen i den perioden. Høyeste og laveste temperatur. Ja. Vi lager dataen i en tabell etterpå, resultatene våre. Jeg kan jo vise den. Der er tekstfilen som jeg aldri har lastet ned. Den ser sånn ut. Dette er et årstall. Dette er dag 1, januar. 3,2 var temperaturen der, minus 1,5 i februar, 1,8 i mars, 11,2 i desember. England, det her, så er ikke så veldig negative temperaturer. Og så står det minus 999. Det var den dagen han som målte temperaturen tok fri. Det er verdier vi ikke har. Så vi må utelukke de da. Vi ser det noen sånne minus 999 nedover her. Men vi færger de når vi kommer litt, skal vi se, vi vil nok færge de når vi kommer ned mot, det er faktisk noen 999-temperaturer her også. Hvis, nei, her har de begynt med automatiske målinger, så nå er det ikke noe manglet, jo der er det pinne noe nå. De får vi bare hoppe over. Jeg lurer på om jeg sa noe om det da. Stod det noe om det her? Nei. Nei, det stod ingenting om det da. Men det er vanligvis, vi bruker sånne verdier. 99 grader er jo ikke en fornuftig temperatur, så vi bruker det for mangle verdier da. Det er selvfølgelig problemet med sånne datasetter, at det var en dag en annen ikke gikk ut i måltemperaturen, og derfor har ikke vi med alle data. Da skal vi, så vi tar det her litt mer i morgen. Da tenkte jeg også se på, når vi først er inne med temperaturen, skal vi se på den her. Og den minner veldig mye om den oppgaven vi tok i går, der vi laget formler. Det skal vi gjøre her også. Vi skal regne om fra Celsius til Fahrenheit. Og det er en veldig enkel formel som vi finner på nett. Den sier at grader Fahrenheit, det er Celsius ganger 9 delt på 5 pluss 32. Så 0 grader Celsius, det blir 32 grader Fahrenheit. Fahrenheit tar altså 32, som går 0 grad. Så vi skal implementere den formelen der. Vi skal lage et program som ser sånn ut. Taster inn Celsius-grader, trykker regn om på Fahrenheit-grader. Og så skal vi gjøre det motsatt også. Legger en Fahrenheit-grader, trykker regn om, får Celsius-grader. Egentlig så trenger du bare to felt. Taster du inn verdi der, så får du den. Taster du inn verdi der, så blir det regnet den veien. Ulempen med denne er at aktiviseringen er litt bak kulissene. Så jeg kan godt tenke seg selv om det her er litt med flere knapper, at dette er et enklere grensesnitt å forstå for brukeren. For her ligger det en automatikk. Når det feltet har fått ny verdi, så regner det om her. Men vi skal se på den nå. Jeg har nok funnet ut at ofte så er denne her like grei. For det er brukeren som styrer aktiveringen eksplisitt. Men det skal vi se litt på. Da kutter vi ut PowerPointen, og så begynner vi å programmere. Ja,
det ligger et program her fra i fjor, men vi skal lage et nytt. Vi trenger ikke noen tabell, men det vi trenger er et skjema. Hvorfor trenger ikke vi en tabell her? Jo, for vi har ingen data. Hvis vi skal beregne global oppvarming, så må vi ha masse data fra 1772, men nå har vi ingen data. De eneste dataen vi skal bruke her, det er de brukeren taster inn. Altså trenger vi ingen tabeller. Vi trenger skjema derimot, og skjema skal ha en knapp som heter Celsius. Nei, dere skal følge med, så skal dere si det her er jo skitenkelt. Dette kan jeg gjøre selv etterpå, så gjør du det selv etterpå. Gå dit, trykker Properties, høyreklikker. Jeg har lyst til å gi navn på det feltet. Det heter Tekst 0. Det er noe som Access har generert automatisk. Men jeg kaller det Tekst... Nei, ja, Tekst C da. Tekst Celsius. Og så skal vi ha en beregnknapp. Altså det som er problemet med å sitte og programmere, det er at da blir du opptatt av komma og punkter og sånne ting. Og det er egentlig lite viktig. Det er greit, altså når du skal lage en øvingsoppgave, så må du få det til virke, og da blir kommende punkter viktig. Men på eksamen så er det det vi uttatt av er struktur. Hvis du på eksamen glemmer et punktum, eller glemmer å skrive if den og skriver bare if, reagerer ikke jeg på det. Det er en syntaksen av grammatikken, den er ikke viktig. Det her er jo egentlig samme pedagogikken som i grunnskolen. Når folk skal lære å skrive, så kan det en gang si, nei, du skriver første ord der, det er bokstaven din er feil, sånn at du skal begynne med stor bokstav. Og hvis du begynner sånn, så får ikke folk skrive noe som helst. Så litt nyere pedagogikk er at, ok, la de få lov å skrive litt feil, og så la de få lov å forme setninger, og lage, skrive ting, og så etterpå så kan vi gå tilbake og fortelle om store bokstaver, små bokstaver, komma, punktum og rettskriving. Så jeg forsøker litt samme pedagogikken her da. Omregn. Jeg tenker vi skulle skrive rett til. Jeg bare tok Ctrl-C, Ctrl-V, kopierer den, og så skriver jeg Fahrenheit. Ikke så veldig pent, men det er vi jo blaffen i her. Og den må få navn. Caps lock text F, og den må få navn komberegn. Det er klart i sånne små program som det her, denne her heter command 0 eller det heter text 0 eller text 3 eller noe sånt, betyr jo ingenting, men når programmene får en viss størrelse, så vil man oppdage at navn på enheter er av vesentlig betydning for å forstå programmet. Så jeg bruker fikse alle navn alltid hele tiden til litt forståelige navn. Ok, hva har vi gjort nå? Vi har egentlig gjort akkurat det som står i oppgaven. Vi har et felt for Celsius-grader, vi har en beregnknapp, og vi har et felt for Fahrenheit-grader. Også for at selvfølgelig at det er litt sånn, jeg har rotet med caps-locken her, men det gir vi blaffen i, for det er ikke viktig. Så det vi egentlig gjenstår nå, det er å skrive det omregningsprogrammet. Her har vi masse event som vi har snakket om, men jeg bruker klikk-eventet, så når noen klikker på denne knappen, så skal kontrollen føres hit. Det er det vi vil. Og hva skal vi gjøre her? Jo, vi skal si at tekst F er lik, og hva var det nå hvis jeg husker det, tekst C
ganger 9 delt på 5 pluss 32. Null grader Celsius er 32 grader Fahrenheit. 100 grader Fahrenheit, det er 100 delt på 5, 20 ganger 980, 210 grader. Jo, jeg tror jeg stemmer. Da har vi gjort jobben vår. Vi trenger ikke noen variable her egentlig. Vi bruker disse tekstverdiene. Vi kan bruke disse vanlige variable. Da kan vi teste. 0 grader Fahrenheit. Når 0 grader Celsius, det er 32 grader Fahrenheit. 100 grader Celsius, 212 grader Fahrenheit. Det tror jeg stemmer. Men hvis vi er i tvil, så kan vi jo gå på Wikipedia, så kan vi sjekke temperaturen. Minus 40 stemmer. Minus 40 og minus 40 Fahrenheit, da er de enige. Da er de enige om at det er fryktelig kaldt. Men det er altså lik temperatur. Det er to linære skalaer, de møtes et sted. Men hvis du ikke tror meg, eller hvis jeg var helt sikker på at jeg har rett, nå går vi på Google, og så ser vi, hva var det, Celsius. Sekk mange sånne konverter som ligger ute. Og de har gjort det samme som oss, disse konverterne her, eksempel. De har laget det veldig avanserte programmet vi nettopp har laget. Det finnes ikke at det er en app som gjør samme greien. Der er Wikipedia. Der var formelen. Minus 40 Celsius er minus 40 Fahrenheit. 0 Celsius er 32 Fahrenheit. Hundre Celsius er 212 Fahrenheit. Jo da, formelen vår stemmer. Så enkelt er det. Er det noen spørsmål til vårt avanserte program? Husk at den siden blir alltid beregnet først. Vi kan jo se hva som skjer da. Det kan vi jo gjøre. Ta den minus 40 da. Nei, vi kan begynne med den enklere første gang. 0. Den er 0. Taster nettopp inn. 0 ganger 9 delt på 5 blir 0. Pluss 32. Etter at den her er utført, så faren er 32. Og det var det vi ville. Minus 40. Minus 40 ganger 9 delt på 5. Vi deler på 5 først. 8. Får vi minus 72 pluss 32 er minus 40. Minus 40. Nå tar jeg vekk den breken. Vi trykker F9 en gang til. Trykker F5 for å kjøre ferdig. Legger ned den, og da har vi fått det. Hva sa jeg, boks? Du trykte på omregn, og så kom boksen fram i stedet for 10 modus. Ja, det er nettopp, da forstår jeg. Vi er i det vi kaller, så nå går jeg i design view. Altså, alle disse skjemaene her, de er i to måter. Det ene er den vanlige viewen, som er sånn kjøreview. Sånn at du kjører det som et skjem. Det er egentlig de kaller form view her, sånn som det er nå. Det er dette brukerne våre ser.
Hvis vi skal selge det her eller legge det på nett eller et eller annet, så vil disse kundene våre se det her. Men når vi skal utvikle det, så går vi i design view. Og da ser vi, da får vi vite at litt mer om de feltene. Og her så har vi også på denne her, så ser vi hvilken hendelser vi har, og her har vi en event. Klikker på den, og her er selve programmet vårt. Og nå kan jeg trykke F9 her, og det betyr at når vi kommer dit, så stopper programmet å kjøre. Så kan jeg sjekke hva verdien er, og så kan jeg trykke F8 for å ta neste setning, som selvfølgelig er den ene setningen her, og så kan jeg regne ut. Så det her er altså debuggingsmodus, som er veldig greit med å finne feil i programmet. Flere spørsmål? Men for å komme tilbake til den vanlige kjøreview, så trykker jeg der da. Så nå er det brukerprogrammet, sånn som brukeren ser. Så det her var jo ikke akkurat så fryktelig avansert. Da skal vi ta en oppgave til. Valutaomregning. Det er litt mer komplisert. Vi skal lage et program som regner om fra en valuta til en annen. Valutakurser finner vi på nett. Norges Bank har de her. Og så er det et lite problem at noen kurser er basert på en. Det står for eksempel at en norsk krone her, den er, det her er det gamle, altså 5,7 dollar står det. Og så har vi, skal vi se, har jeg noen danske kroner? Her ja, her står det 105 danske. Så plutselig så noen ganger opererer vi med 1 og 1, sånn som med dollar og pund, og noen ganger opererer vi med 100. Så svenske kroner og danske blir disse valutagreiene oppgitt som enhet på 100. Jeg forstår ikke hvorfor egentlig, men det er sikkert noe som henger igjen fra før datamaskinens tid. Vi er egentlig tåpelig av to enheter. Men vi er forenklet. Vi legger inn valutakursen i en egen tabell. Altså, vi kan hente de fra nett, og det er no problem. Jeg har laget sånn for en del bedrifter, så vi har automatisk hentet ned disse valutakursene. Enten kan du plukke de ut fra websiden, eller så kan du bruke en API. Så Norges Bank har en tjeneste der du ber om valutakurser, så får du tilbake en XML-skjema med valutakurser. Men vi legger den inn i tabell i vårt eget system. Det er selvfølgelig, i praksis ville det aldri fungert. For da måtte noen oppdatere den tabellen var videre i dag. Så i praksis, hvis du skal lage en valutaomregning, så må du ha tilgang til valutakursene, siden de endrer seg dag for dag. Så, men det, her, det er som sagt ikke noe vanskelig å lage det. Men litt utenfor temaet for det kurset her da. Så vi har en tabell. Det er det som valutanavn, koden og kursen. Og her er danske kroner oppgitt i enhet på 1. En dansk krone 1,06 norske, en svensk krone 0,90 norske, en dollar er 6 norske, en euro er 7,9, et engelsk pund er 9,2. En norsk krone, det er en norsk krone. Så alle kursene er basert på en enhet. Det her er ofte nødvendig før vi starter en dataoppgave, så gydde litt opp i dataene og forenkle. Men den, altså den ene forenklingen, å gå om til enhet 1, det er bagatellmessig. Men det at vi ikke kan hente disse kursene automatisk, det gjør at egentlig denne tjenesten blir brukelig. Det er ingen som gidder å legge inn nye data hver dag. Men vi gjør det som et testprogram. Omregningen vi nå greier, sier jeg. Fra valuta, sin norske kroner, delt på kurs, får vi til valuta. Så sier vi skal gå fra norske kroner til norske kroner. 100 norske kroner, kurs 1, 100 delt på 1, det blir 100 kroner. 1 norsk kroner delt på 1 blir 1 norsk kroner. Det er ikke så veldig nyttig å gjøre det, men vi ser i hvert fall formelen virker. Hvis fra valuta 100 kroner, og kursen er 6 kroner, noe sånn cirka, på dollar, 100 på 6, det blir 16 dollar, så det ser ut til å stemme. Hvis vi skal gå fra norske kroner til danske, så er kursen 1,06. 100 delt på 1,06, det gir oss, hva gjør det, det gir oss 90 i et eller annet norske kroner.
så får vi det så grei ut. Grensnitt oppgir norske kroner til amerikanske dollar, beregn å få ut svaret her. Det skal vi lage. Pass på, står det. Beløp i heltall, bare valutatyper i tabellen. Ja, det er greit. Da gir vi oss det. Går vi inn, og så lager vi en ny versjon. Så får vi en tåpelig tabell. Ja, men vi skal ha en tabell her. Ja, vent litt. Jeg tror jeg bruker denne her, for det har jeg i hvert fall en tabell. Her har jeg laget tabell, så gidder jeg ikke lage det en gang til. Der har vi altså svenske, danske, amerikanske, euro, britiske, pund, norske kroner og kursen for de. Det er altså en tabell som består av tre felt. Hvis vi ser på deklarasjonen av tabellen, klikker vi der, så ser vi at det første er valutanavn som er tekst, det andre er valutakode som er tekst, og kursen som er et number av typen double, altså decimal tall med høy nøyaktighet. Nå slipper vi å lage den tabellen, for den er allerede laget. Innholdet av tabellen ser sånn ut. Nå ligger løsningen her, men i stedet for å vise dere en ferdig løsning, skal vi nå altså lage denne løsningen. Nei. Skal vi se. Hva? Du har tabellen markert. Ja, det er tabellen markert. Ja. Jeg er ikke vant til å bruke denne versjonen her, skjønner du. Går det bra nå? Ja. Det ser du. Det er det himla stor forskjell mellom 2013 og 2010 år. Nei. Det er marginal forskjell mellom 2010 og 2013. Men jeg er vant til å bruke 2003. Av en eller annen utrolig grunn så er 2003 en mye kjappere utgave aksess enn de som kom senere. Så for eksempel på det programmet jeg lager for Skip nå, ute i Angvik nå, så det, har vi en svær tabell. Altså du klikker på en verdi, og så åpner du en tabell. Det skal gjøres ofte, og da går det kanskje 30 sekunder i 2010, og så går det kanskje 3 sekunder i 2003. Det er akkurat noe sånn, det er spesielt sånne subformer. Vi skal komme tilbake til det senere, men de går uhyggelig tregt i den nye versjonen. Det er lagt inn mer sikkerhet der, og mer webgrensesnitt og sånne ting. Og i den 2013 så kan du lage apper også i Access. Kjempefint. Så de genererer mye kode bak kulissene for deg. Men hvis du ikke er interessert i det, så får du veldig mye sånn overhead, som gjør at programmet dine går litt senere. Det er selvfølgelig alltid en kostnad å endre, spesielt når grensesnittet endrer seg. Men altså 2010-2013-aksess, jeg så på det i går kveld, det er ingen forskjell. Det er som sagt, du kan lage apper i 2013. Ok, hva skal vi ha nå? Vi skal ha et beløp i tekstboksen, sant? Og det beløpet, det skal tastes inn. Beløp norske kroner. Ja. Hvis ledteksten blir lang, så kan vi jo sette den der under der, så ser det finere ut. Yes. Ja, beløpet, altså, ja, vi kan jo velge hva slags format vi skal ha på det. Vi kan ha fikst null desimaler. Vi kan ikke bruke det med valutaomregning. Så må vi velge en valuta. Og da kan vi skrive inn svenske kroner, SEK, amerikanske dollar, men det er jo litt mye arbeid da. Så i stedet for så skal vi gjøre noe lurt. Vi skal velge den. Komboboks. Jeg vil legge inn en komboboks her. Og da kjører vi en wizard som hjelper oss å lage kombobokser. Du kan skru av og på om du vil ha sånne wizarder, men jeg synes ofte greit, det er, hvis jeg ikke vil ha wizarden, så trykker jeg cancel,
så lager vi min egen komboboks. Men på annen side så kan det være kjekt å få det her til. Ja, for noen ganger hvis du har kompliserte kombokser, så klarer ikke en levisshatten å lage det for deg. Ok, vi har to muligheter nå. Vi kan hente verdiene fra another table og query. Og query har ikke vi snakket om enda. Eller du kan taste inn verdiene. Hva slags verdier er det vi skal ha i det feltet? Jo, vi skal ha amerikanske dollar, svenske kroner, danske kroner, brittiske pund. Det er jo tåpelig å taste inn, for de ligger jo der allerede. I en tabell. Så jeg trykker next. Og da foreslår han tabell valutakurser, og det er den eneste tabellen jeg har, så jeg er fornøyd med det. Og vi skal ha valutanavn, og så skal vi ha kurs. Next. Søke på, sortere på valutanavn. Next. Ja, så her kom, ja, det er elegant der, vet du, så vi kan fikse det så vi pynter på det her. Men det ser jo tilforlatelig ut. Next. When you select a row in the combo box, you can store a value from a row in your database. Hva slags verdi vil vi ha laget? Jeg vil jo at brukeren skal kunne se svenske kroner, men det er jo ikke den verdien jeg vil ha laget. Jeg vil helst ha laget kursen for svenske kroner. Det er litt smart å gjøre det da. Finish. Ja. Velg valuta, ser vi her. Så kan vi legge inn en knapp som heter regn om. Og så skal vi ha en resultatvariabel. Så det jeg kan se jeg gjør, jeg bygger grensesnittet først. Før jeg lager kode. Ja, nå må jeg gi noen fornuftige navn på de verdiene. Den heter tekst 0, og den skal hete tekst norske kroner. Den skal hete CMB-kurs, for der lager jeg valutakursen. CMB bruker jeg på kombobokser. Tekst på tekstbokser. Det er litt greit i programmet å vite hva jeg har. Den skal hete komberegn, eller komregn om, og den skal hete tekstresultat. Det er en tekstboks. Da, nå har vi jo på en måte strukturen gjennom brukergrensesnittet, og det hjelper oss å tenke om vi skal bygge denne her. Yes, grein om. Som vanlig, du kan gjøre mye med den knappen, men du kan klikke på den. Og det vi vil, at når brukeren klikker på knappen, skal han komme hit. Og her kan vi være, ok, vi sier tekstresultat. Det er lik tekst norske kroner delt på kursen. Det var en formel jeg viste dere. Sånn. Inngående i norske kroner delt på kursen gir oss resultatet. Det hele programmet.
Vi får se om det virker, da. Det er alltid spennende. Gå tilbake i kjøreview. 100 norske kroner. Det virket. 100 norske i svenske kroner. I norske. Så det her virker. Det smarte jeg gjorde her, det er den komboboksen. Den er utrolig nyttig. I tillegg til å velge her, du kan jo også begynne å skrive her. For eksempel, sånn, du kan begynne å skrive, jeg sier begynne S, så tar han det første på som passer svenske kroner. Og kan en sånn liten liste som det her, så er det helt unødvendig, for du ser jo alt. Men hva hvis listen begynner å bli 200-300-400 elementer? Da er det veldig kjekt at du både kan skrive inn eller velge. Så Combobox er et fantastisk verktøy og gjør det forferdelig enkelt å lage mange typer brukeransnitt. Jeg bruker det gjennom det hele. Det smarte her var også å si at det er kursen som skal lages i dette feltet, ikke ordet amerikanske dollar. Amerikanske dollar er egentlig bare en hjelp til brukeren. Det er den 6,01 som lages. Hvis vi går i designmodus her og ser på den komboboksen, så er det bone column 2. Det er to kolonner her. Den første er navn på valuta, den andre kursen. Men det er altså kursen som vi skal lage. Det er den som er bundet til verdien. Den andre kolonnen. Og her, Fempe, har du format. Og her kan du si at den første skal være 3,175. Jeg synes det var litt lite, men man kan sånn med litt presser, så den kan være 5. Hvis du ikke ville at kursen skulle vise, så kunne du skrive 0 der. Og så videre. Så her kan vi gjøre hva vi vil. Da ser du, fikk vi litt bedre plass til amerikanske dollar. Så komboboksen hjelper oss langt på vei. Det er veldig smart og veldig brukervennlig måte å gjøre ting på. Jeg ser på web, så brukes ofte listbokser. Og det har ikke du mulighet til å skrive inn, da må du velge. Og det er litt tragisk, fordi at ta eksempel på Norwegian, som skal skrive Molde. Det er mye fortere å skrive Molde enn å gå og søke langt nedover en liste for å finne Molde. Sånn at du ser det her. Fly fra. Her sitter jeg ofte, altså jeg flyr ikke med Norwegian, men det her tar tid altså. Men jeg hoppet over Molde. Jeg vet aldri hvor jeg er. Jo, nå kommer norske flyplasser. Den er langt nede i høyre her, vet du. Der var Molde. Nå kan du skrive inn der da. Jeg skriver M for Oslo Gardermoen. Ja, du kan skrive hele navnet, det kan du gjøre. Du kan skrive det så langt at du vil. Det er sant det, du kan skrive inn. Du har en komboboks her. Men listboksen er rotet organisert, altså, det synes jeg. Det er rart at han viser den jeg skriver M. Da begynner han å vise alle flyplasser på M. Ja, M-O inni, sant? Det går på Moen der, ja. Ja, ja. Ja, ja. Du må holde til å skrive M-O-L da. Og så er det access som har brukt der også? Nei, helt sikkert ikke. Her har de brukt JavaScript eller et eller annet sånt som passer bedre for web. Hadde det vært min egen versjon, skal vi se View Source, der. Her kan du se hva de har brukt. Vi tar View Source. JavaScript. Her har vi. Det ligner veldig da.
Altså et programmeringsspråk, et annet programmeringsspråk er mye samme, sånn at det if-setninger her, det er litt annet. I stedet for end if og sånne ting, så er de parenteser, det er sånn som Java har. Men altså det er programkode. Kan du det ene språket, så lærer du fort det andre språket. Yes, det var den. Vi skal ta en litt mer avansert utgave i neste time. Her kan vi eksempel velge 100 norske kroner fra amerikanske 100 amerikanske dollar til norske kroner. Det skulle bli 600 kroner eller noe sånt. Ja. Vi kan kanskje lage den etterpå, eller se på hvordan jeg har laget den. Så det er en litt mer fancy versjon, som kan regne alle veier. Den vi laget regner bare en vei, fra norske kroner. Så da tar vi pause, og så ser vi på den der i neste time. Kvart over. Hvis ikke var flere spørsmål til den enkle, da.